I denne videoen skal jeg snakke om lys, farger og bølgemodellen. Det vi oppfatter som hvitt lys består egentlig av alle synlige farger. Og for å kunne forklare hvorfor, så må vi kunne litt om bølgemodellen. Bølgemodellen for lys sier at lys beveger seg som en sammenhengende bølge gjennom et materiale. Vi kan se et eksempel her. Bølgemodellen er altså radikalt forskjellig fra strålemodellen, som sier at lys beveger seg i en rett stråle. Nå får vi altså beskjed om at lys beveger seg som en bølge. I hvitt lys finnes både korte og lange bølger sammen. Noen av lysbølgene er altså korte, mens andre er lange. I hvitt lys så finnes disse sammen. Det er bølgelengden som avgjør hvilken farge lyset har. Bølgelengden, det er avstanden mellom to bølgetopper. Det røde lyset, helt til høyre i fargespektret, har veldig lange bølgelengder. Mens det fiolette lyset, helt til venstre i fargespektret, har veldig kort bølgelengde. De fargene i midten har da bølgelengde midt imellom. Hvis vi har alle disse fargene og samler dem i én lysstråle, alle disse forskjellige bølgene, så vil lyset se hvitt ut. Nå som vi vet at fargen til lyset avgjøres av bølgelengden på bølgen, så er vi klare til å se på lys og syn. Når hvitt lys, altså lys med alle fargene, treffer en gjenstand, så vil noe av lyset absorberes, og noe av lyset vil reflekteres. At lyset absorberes, det vil si at gjenstanden tar det til seg, at det suger opp lyset. Vi kan altså si at lyset trenger inn i gjenstanden. At det reflekteres, det har vi sett på hva det betyr før, så det skal jeg ikke forklare på nytt. Det er bølgelengden på det lyset som reflekteres, som vil avgjøre hvilken farge vi ser. På bildet kan vi se at lys sendes fra sola. Lyset består av mange farger, men for oss så vil det lyset se hvitt ut. Når det hvite lyset treffer blomsten, så vil de aller fleste fargene absorberes både i blomsten og i stilken. Men i blomsten så vil det røde lyset reflekteres. Altså vil blomsten se rød ut for noen som får det lyset inn i øyet. Stilken vil absorbere alle farger, bortsett fra det grønne, som vil da reflekteres. Og det er årsaken til at stilken ser grønn ut. Hvite gjenstander, de reflekterer nesten alt lys, og derfor de ser hvite ut. Mens svarte gjenstander, de reflekterer nesten ikke noe lys i det hele tatt. Så når du leser den svarte teksten på skjermen her nå, så er det ikke sånn at den svarte fargen reflekteres. Den eneste årsaken til at vi kan se den svarte teksten er for at den er på en hvit bakgrunn. Ja, og bare for å hamre inn poenget, røde gjenstander absorberer alt lys, bortsett fra det røde lyset. Det er jo det vi har sett i figuren her, at det hvite lyset treffer blomsten, men kun det røde lyset reflekteres. Vi kan demonstrere at hvitt lys inneholder alle fargene, dersom vi bryter lyset i et glassprisme, som vi ser et eksempel på bildet her. Vi kan se den hvite lysstrålen bli sendt fra en kilde her, treffer et glassprisme, og så vil lyset brytes og bryte ut i alle fargene i fargespektret. Årsaken til at de gjør det er at de lange bølgene, altså den røde fargen, de brytes minst. De brytes ikke like stor vinkel som de med korte bølger. Så det røde lyset vil bevege seg raskere gjennom glasset enn hva det fiolette vil. Og da vil også lyset, vi kan si at det spres, og så kan vi se fargene på lyset når det kommer ut av glassprismen igjen. Vi skal oppsummere. Lys beveger seg som en sammenhengende bølge.
Bølgelengden på bølgene avgjør hvilken farge lyset har. Bølgelengden da er da avstanden mellom to bølgetopper. Når hvitt lys treffer en gjenstand, så vil noe av lyset absorberes, altså trekke inn i gjenstanden, og noe av lyset vil reflekteres. Fargen på det lyset som reflekteres, det vil da avgjøre hvilken farge vi ser. Vi kan få fram alle fargene i hvitt lys dersom vi bryter lyset i et glassprisme.